Ja, mitt navn er Kristina Grøtterød. Jeg er 24 år fra Larvik. Jeg ble ferdig utdannet innen markedsføring og merkevareledelse i fjor. Hei, jeg heter Elise Landa, og jeg jobber som digital rådgiver. Jeg er så heldig at jeg har fått lov å være mentor her hos NAV Larvik. Så fikk jeg sommerjobb. Men når det var ferdig, så hadde jeg ikke noe annet å gå tilbake til enn Nille, og da kontaktet jeg NAV igjen og hørte om det var noen mulighet til å få hjelp til å komme ut og få en jobb som jeg var utdannet innen. Og da kom vi over dette mentorprogrammet. Da vi møttes første gangen, så var det over en kopp kaffe. Og for å få ned skuldrene og møtes og bare prate om det som var hennes drøm og det hun har lyst til å få til. Veldig god samtale. Ganske lenge, jeg tror vi snakket sammen et par timer. Og så har vi hatt litt dialog på SMS underveis da. For å sjekke at ting går greit og sånne ting. Og ikke minst holde henne oppdatert i form av at nå er jeg i dialog med nettverket mitt. Og jeg er i dialog med bedrifter som kan trenge en sånn som deg. Jeg har fått ny jobb nå som jeg begynner i neste mandag. Som er helt fantastisk. Det er min første jobb innen det jeg er utdannet, så absolutt, jeg har fått hjelp. Og jeg tror det er viktig at jeg var med på dette intervjuet også første gangen. For å liksom skape det samholdet mellom de to da, og samspillet. Sette i gang det, og så slipper de ut videre på seg sammen. Og dette er helt glimrende. Tenk så gøy da. Det gikk jo bare, det gikk jo da kanskje 8 uker. Så det her var jo en veldig solskinnshistorie. Det var det helt klart.